Nej, de har varit helt förfärdliga. Hvert år det mange som mister noen de glad I på havet. Runar en av dem som ble redda da han fikk brann ombord. Det veldig betryggende, så redningsskøyta I nærheten. Hanna glad for at pappa lever. Jula ville ikke vært den samme uten pappa. Med din støtte får vi alle hjem igjen fra sjøen.